President, jeg beklager på dette tidspunktet å forlenge debatten, men det var fristende å gjøre det. Det jo alltid interessant å høre på trontaledebatten, og på mange vis så det vel slik at vi alle flinke til å benytte retorikk om hverandres politikk som ikke nødvendigvis samsvarer med realitetene. Der tror jeg vi har et kollektivt forbedringspotensial til neste års debatt. La meg også si at jeg veldig glad for at statsministeren, slik jeg tolket hans siste innlegg, åpner for å gjøre justeringer i kraftverkbeskatningen og grunnrentebeskatningen for havbruk, hvis høringene skulle vise at det nødvendig. For det i detaljene at utfordringene ligger. Det fullt mulig å være for at vi skal skattlegge kraftverkene våre hardere i den spesielle situasjonen vi står i, men samtidig mene at vi må ha et skattesystem som stimulerer til investeringer i ny kraftproduksjon og effektoppgraderinger. Og det særlig det siste som bransjen har problematisert, som det nødvendig å gå nærmere inn i. Og hadde man valgt å høre forslagene først og vedta dem etterpå, så hadde det vært enklere for oss å gjøre disse avveiningene. Nå innfører man deler av dette med virkning fra forrige uke, og da blir det mer vanskelig å gjøre justeringer i etterkant. Det også fullt mulig å mene at grunnrentebeskatning en fornuftig måte å beskatte ulike næringer på, hvis det grunnrente. Men samtidig mene at det problematisk hvis det medfører at du må betale skatt på en inntekt du ikke har hatt. Eller at du ikke får fradrag for de største investeringene du har, men da får fradrag for de minste investeringene du har. Så det altså i detaljene at vi må fokusere, og jeg glad for at statsministeren da åpner for at vi kan justere hvis detaljene viser seg å slå feil ut. For de svarene jeg har fått både fra olje- og energiministeren og i og for seg det vi har hørt fra statsministeren i dag om kraftverkbeskatning, så jeg ikke betrygget på at det gjort gode nok vurderinger av hvordan dette faktisk kommer til å slå ut i en tid hvor vi har et desperat behov for mer kraft, bedre kraftbalanse, for å ikke fordype og forverre den energikrisen som vi står i akkurat nå. Så til mitt første poeng, president, om retorikk og realiteter, så det klart at når det da fremstilles fra flere som at hvis man problematiserer disse tingene, så man for store velferdskutt. Det en uredelig retorikk, president, som jeg håper at vi i denne sal kan holde oss for gode til å holde på med, rett og slett. Det fullt mulig også å mene at det områder på statsbudsjettet hvor det mulig å ta ned kostnadsbruken uten at det nødvendigvis hver gang handler om de grunnleggende velferdstjenestene til folk. Og vi vet jo allerede nå fra en budsjettlekkasje at deler av dette økte provenyet skal brukes til gratis barnehage i Troms og Finnmark. Sikkert et flott tiltak. Spørsmålet dette timingen for å da gi gratis barnehage til et område som har hatt de laveste strømprisene som noe sted i verden har hatt de siste månedene. Den type spørsmål må være lov å stille, president, uten at man skal bli stemplet som hverken det ene eller det andre av meningsmotstandere. Men nå I hvert fall tid ute.